Hugo Vetlesen, 3 poeng på Alfheim. Det er deilig som Glimt-spiller, vil jeg tro. Det ble litt av en kamp der, særlig andre omgangen. Hvordan oppsummerer du kampen? Et skikkelig derby, rett og slett. Det er mye følelser opp og ned. Vi ligger under 2-1 og viser en utrolig sterk karakter vi har i laget. Og klarer å snu der, det gir alt kred til og i og rundt klubben. Det er en meget sterk seier. Laget samlet seg i en ring som vi har sett tidligere. Etter 2-1-skåringen så går det, 20 sekunder før ballen ligger i nettet igjen. Effektivt. Effektivt, og vi vet når vi samler oss og vi kanskje har fått en rett i trynet, så er det viktig å samle seg og tenke på hva de tingene vi kan gjøre noe med, og det gjør vi virkelig, og vi viser at vi snur den kampen på en utrolig god måte. Det første slag om Nord-Norge på Alfheim, selv om det bare var 2000 mennesker på tribunen, så ble det ganske bra trøkk, en artig opplevelse, vil jeg tro. Helt klart, det var god kok på tribunen, både fra Glimt-fansen, som veldig bra oppmøtte. Det var utrolig gøy å se at så mange tok turen og bidro til at vi klarte å snu det sammen. Gratulerer. Tusen takk.